Øyvind, nå går erten i bakken, og det en vekst du glad i å ha i vekstskiftet ditt. Ja, jeg synes det bra å ha erter i omløpet. Det fint det. God forgrød og ja, mot fjorda. Slipper å gjørsle og ja, tåler tørke godt. Og, ja. Så det jeg veldig fornøyd med. Så det fungerer godt. Du har dyrka erter en god del år allerede? Ja, erter også. Får du da høstveit året etter, så forgrødet, så er det kjempefint. Det vel dyrka erter i 6-7 år, vel? Ja. Så det... Så nå skal jeg kline til i år, da. Så da går det til dundas, sikkert. Men, Den som intet våger, intet vinner. Nei, jeg tror det går bra. Fortell litt om gården og gårdsdrifta du driver. Kjøpte gården i... Var heldig og fikk kjøpt gården i 2013. Den på 154 mål med jord og 300 mål med skau. Vanlig gårdsskift, egentlig. Så har jeg egentlig vært heldig å ha fått litt mer jord, så det har jeg sett veldig pris på. Ja, det er jo sånn det står her der. Hvordan ser vekstskiftet ut i år? Vekstskiftet i år, det er en del erter, som sagt, og så er det en del annika bygg. Så er det en del hatt. Det er enkelt og greit, men i hvert fall, jeg synes det er bedre å ha en 2-3 sorter da, så ha litt mer av det enn å ha en lapp her og en lapp der. Det blir bare masse hodet blod. Og rundt tunet hjemme så er det en ganske sprek høstveitåker. Ja, det er jo egentlig litt moro. Ja, vi får se når vi får treska, men det har i hvert fall overlevd fint, og er grunnet fint, så det er litt sånn rart og grann der. Før var det bare å kjøre karuseller, men når man var unge, men nå er det bare å se på åker, så det er sant den er fin, men ja, så vi får håpe det går vei, det er i hvert fall. Hvilke strategier har du for jordarbeiding og etablering av åkeren? Nei, nå etter jeg kjøpte en såmaskin nå, så hadde jeg egentlig strategi om å så, eller stuparve to ganger, og så rett i det. Men klart, er ikke det i laget, eller blir ikke det bra, så må jeg jo kjøre litt såbetsarv. Så, ja, men det var tanken i hvert fall. Fjoråret var litt utfordrende med mye ugras og greier, så da ble det plogen på dette skiftet. Ja, jeg valgte å pløye. Det var høstveite her i fjor, og det... Ja, vet ikke hva jeg skulle si, høstveite som var baldebra, men i hvert fall så var det en god blanding, og det jeg tenkte da for å pløye over også, og få snudd litt på det, og så bytte litt på nytt. Det tror jeg var litt lurt. Og så blir det ærter nå da, så prøver høstveite til høsten. Så får vi se. Og, ja. Legger du opp til et fast vekslingsregime, eller hva man skal si, eller har du... Litt hvordan det blir underveis? Nei, jeg er ikke noe sånn helt fast, men jeg prøver egentlig å ha erter hvert 7 år, eller ja, tyner det så mye jeg kan, og så kanskje ha da 2 år med høstveit etterpå. Ja, åkerbønner har jeg prøvd 2 ganger, men det blir så sent. Så det får andre driver. Nå er jo... Er du i gang med å så i slutten av april? Når er det du forventer tresking av ertene da? Det blir som regel i hvor mange da høstveiten er klar egentlig. Så det er egentlig veldig fint. Det pleier å være ganske varmt og tørke lett og er kurant på høsten. Jeg synes egentlig å treske erter synes det går greit. Så det blir vel da i midten av, starten midten av august som er det, og da har du egentlig god tid til å så høstveite, så det er, ja, på det må man satse på. Etableringen nå foregår med en Horst Pronto som du tok i bruk i fjor. Hva var bakgrunnen for den investeringen? Nei, det bakgrunnen for det var vel fordi jeg hadde lyst på en maskin som var, som i hvert fall jeg tror er solid og bra da. Og så har jeg jo, gården ligger omtrent i bakveggen til en Frank Verstånd,
se for maskin I skipet. Så det var jo, ja, det jo god service og en bra maskin som plasserer kornet veldig nøyaktig. Så det, og koster på seg litt, legge litt penger I en sånn maskin, det tror jeg du får igjen for, både med tanke på annonsverdi og avling egentlig. Så det tror jeg greit å ha. Ha litt up to date, så får jeg skorte det på litt annet. Så det så filmen din nå, Espen, som hjernevasker en hel... Nei da, får du redning igjen. Nei, det... Hvordan synes du det har vært å komme I gang med ny maskin? Nei, det har egentlig gått veldig bra. Jeg fikk jo da som sagt så det høstveit med det I høst, og da kom jo David innom og hjalp meg å kaste seg rundt, og det gjorde for så vidt CFA, så det var veldig bra. Nå prøvde jeg liksom på egen hånd, og det jo veldig kurant det for så vidt, men jeg har ikke gjort det en gang eller to. Så får vi se når det spiner her, det har jo blitt gjort riktig. Ja, nei, jeg synes det kurant. Du har laget deg noen løsninger som gjør det effektivt å drive alene, både med pløying og med såarbeider. Ja, det blir litt... Ja, hva får prøve da? Altså, tenke litt sånn den baner. Så her har jeg pløyd, og da har jeg pakket mat på plogen, og det... Ja, pløyingen kutter det mer og mer ut, men den første må pløye, eller ønsker å pløye, så det veldig fint. Da kan du egentlig pløye I 25 plussgrader med sterk sol og ikke tenke på at det blir klump eller noen ting, så det fungerer veldig bra. Og så har jeg den kjøpte krokhenger, matchhenger, som jeg har til traktoren og har kasser til å kjøre køen. Og så kjøpte jeg et sånt et kranflak da, med lemmer fra Sivilforsvaret, så da setter jeg bare og drar med den ut, og så setter jeg den I gården der jeg driver, og så har jeg bare slangen bort den traktoren jeg så med, og så måler jeg meg egentlig selv. Da styrer jeg kranen med den traktoren jeg så med. Så det jo veldig lettvint da, og tidsbesparende, så det gjør sammen med gjørsel, så ja. Så da må jeg tenke litt sånn, og det litt moro, synes jeg også, for det moro når det går litt unna, det må skje litt. Ja. Du har jo en hverdag som består av mer enn å være gårdbruker. Ja, jeg jobber mest da. Jeg kjører veien vel der, og så driver jeg gården da ved siden av. Så det ja. Men jeg har gode kollegaer som stiller opp litt når jeg driver på jorda, så det får jeg takke dem. Så det er veldig fin jobb det. Kommer rundt omkring og får ned og styrer litt da. Så det bra. Når det gjelder jordveien, så gjør du noe tiltak for å prøve å holde det best mulig hevd? Ja, jeg har gjort litt da, og blitt litt sånn, men jeg kjørte litt slam. Jeg tenker å få opp denne PO-en, jeg har blitt mer og mer opptatt av, så den prøver jeg å få opp, og så når jeg ikke har noe dyr, ingenting, så da er det veldig greit å få på noe. Da det slam, så hvis da grunneierne sier at det greit, så klemmer jeg på med slam, så da øker jeg opp EON veldig, så jeg synes det fungerer bra. Så får den heller ta noe jordprøver nå etterhvert, og så får den GPS-kalke litt og få det helt opp til bånd. Det tror jeg veldig viktig. Og så det også å pegge skæv rundt, eller ta skævkanter og grøft opp. Det har jeg egentlig gjort på alt jeg har, så ja, det tror jeg viktig. Så det får ordnet opp litt på den måten. Ja. Og når forutsetningene skal ligge til rette, eller allerede ligger til rette, da, hva det som mulig å avle fram da? Nei, det blir det, vet du. Du har noen mål og ønsker? Ja, du har noen mål og ønsker. Å være fornøyd med det han får.
Nei da, nei, alt over 500 kilo vel, er vel moro det, for så vidt. For å være fornøyd, da, så, eller i hvert fall gå ut ifra det, så får den ta det som er over som en bonus. Så, ja. Hvilken vekst er det som er mest inspirerende å dyrke? Nei, det er vel veit, det vel. Veit og erter tror jeg er, ja, jeg synes det er moro med erter, men det kan jo bare så vært sånn år. Nei, det er nok en fin høstveitrukker som ja, dyrker mat som er mest inspirerende, kanskje. Ja. Og enn så lenge så ser det i hvert fall forutsetning ut til at det kan bli bra i år. Ja, det er, ja, det gjør det. Det var grønt og fint, så vi får se om vi får treska. Men ja, for Jan og Finn, så det er jo moro. For jeg tror året blir litt bedre enn i fjor, for da andre året for Balder på, tror jeg. For å ha fortsatt god våren og lykke til. Takk for det, takk for det.